Denne videoen handler om at vi skal skremme noen som kommer inn døra. Du får se det. Vi må bare få dem inn. Jeg går på han som du går. Nei, nei, nei. Du kan bare si at det er en hemmelig... At det er en overraskelse. Nei, si. Vi er klar til å lage en film. Ja.